Ja, det er til Bjørnar som jeg skal si nå. Altså, vi snakker om arbeidsplasser, så vil jeg sette fokuset på kommunen som arbeidsplass. Vi skal jo alle sammen være klar over en ting, det er at kommune-Norge er selve maskinen i velferdsmodellen vår. Og når jeg sitter og hører på FRP og Bjørnar, så blir ofte kommunene snakket ned av FRP. Og vi hørte nettopp Bjørnar sa her nå at offentlig sektor må i hvert fall ikke vokse. Hvis behovet for samfunn og velferdstjenester vokser, og det kommer de til å gjøre, så har vi behov for en sterk offentlig, profesjonell og bra drevet offentlig sektor. Det som egentlig Fremskrittspartiet vil med kommunen, nå spissformulerer meg Bjørnar, det er at dere kan gå og tenke dere har en sånn bestiller utføremodell dere, hvor kommunen har en administrasjon, hvor man kjøper tjenester konstant på alle områder, ikke sant, fra det private næringsliv. Det er flere aktører på høyresiden som har sagt, vi er villige til å privatisere det meste, utenom domstoler og politietaten. Så jeg synes det er litt sånn, som ansvarlig ordførerkandidat for FRP, så synes jeg at du har et ansvar for å snakke kommunen opp, og ikke hele tiden angrepe. Og du sa noe om teknisk sektor, ikke sant, som kjøper masse tjenester. Ja, veldig alvorlig det. I stedet for å gå inn og satse på egen ansatte kompetanse, så kjøper man mer og mer tjenester. Og det er mye billigere å ha egne folk til selvkostprinsippet, enn at det er folk som hele tiden skal tjene på tinget som kommunen kjøper av i bondlinja. Så jeg vil at du skal være mer offensiv på kommunens vegne. Mer offensiv, Bjørnar. Hva sier du? Ja, det... Ja, Tore Leif, du kommer jo med de tingene som jeg egentlig... Skulle du si noe, så var det det du skulle si. Vi hadde fire år hvor vi ønsket å forsøke å konkurranseutsette et sykehjem. Det rakk vi ikke. Det er Nygård de siste fire årene som har opprettholdt de innkjøpene på 1 milliard fra kommunen, fra privat næringsliv. Det har ikke jeg stått for. Og jeg synes ikke at jeg kan ikke se noe sted at jeg snakker ned kommunen. Det jeg har snakket ned kommunen i forhold til, det er jo ledelsen. Jeg har aldri snakket nedsettende om de som jobber ute i helse og velferd, ute i boverdening, ute i hjemmesykepleien, ute i sykehjemmene våre, for jeg vet de sliter. Men det har ikke dere fra LO og Fagforbundet vært så opptatt av de siste fire årene som dere var de foregående fire. Og jeg skal nevne et eksempel, og dette er litt viktig. Det bruker jeg ett minutt på, enten Jon Ivar liker eller ikke. Vi hadde et prosjekt, og det vet i hvert fall Gundersen veldig godt. Vi hadde et prosjekt hvor vi skulle samordne dagtilbud og boveiledning, hvor vi skulle forlenge tiden i dagtilbudet, og avslutte med et måltid mat. De som husker at den forrige valgperioden handlet jo om velferdskutt. Og det store bildet den gangen, Bjørnar, og som alle av dere andre husker, og det var jo det at man kutta i budsjettene for å finansiere eiendomsskattereduksjoner. Så det var en ganske tydelig politisk skillelinje da, hvor dere prioriterte annerledes. Det som nok var det store bildet som gjorde at folk ble frustrerte, var at dere lovet at man skulle styrke velferden, og at man skulle kutte inntektene og redusere skattene. Det gikk ikke så bra. Kommunens økonomi gikk i grøfta, og dere måtte kutte i tjenestene, og dere fikk ikke det greiene der til. Til syvende og siste mistet dere også samarbeidspartiene, og mistet dermed makten i forhold til det. Det var et kaos og et rot og et rør, som jeg ikke tror mange ønsker seg tilbake til i Fredrikstad-samfunnet.